Rasmus. Nå må du ha intro. Ja, la intro. This is Rasmus. The best known nog butter of all time. He's going to die. And this is Felix Soran. The next best. No, I'm a galaxy car. God! The guard! Den var for helvete! Hva er det, speed chase? Jeg vet ikke. Fuck. Politiet står der. Greit. Vi kom akkurat av high speed chase i Uvås sykehus. Vakten var rett bak meg. Jeg måtte slå ned en vakt for å komme ut av fangenskap. Det var så vidt, men jeg greide det. Fredrik omkom dessverre. Jævlig uflaks, ass. Helvete, stakkars jævel. Å fy faen, det er politiet. Politiet kommer. Uff. La oss zoome litt inn. Det er tre amigos. Det her var helt vilt. Så vidt vi overlevde det. Men heldigvis så lever vi alle. Jo, det er litt resten av lakken av seg da. Jeg kan jo ta for et minne da, ikke sant? Du, da er det kul. Nei, det var ikke jeg som minne. Nei, jeg fann ikke som minne. Det er du som var minne. Greit. Vi er wanted dead or alive nå, ass. Etter vakten holdt på å drepe oss. Ja, vi lemte dem til dagen jeg så. Åh, så er... close up på... Åh, Rasmus stjal frakten min! Hvis jeg er kinne.